Martin Hill Oppegård fra Barne- og familiedepartementet. Vær så god. Scenen blir din nå. Er jeg lyd på der? Da har Peter snakket om naturen, Eivind om kulturen, jeg skal snakke om retten, og kanskje sier jeg også noe om kulturen underveis. Jeg jobber i Barne- og familiedepartementet, vi har gravplassloven hos oss. Det er jo noe spesielt med mennesker. Gravplassloven bestemmer at menneskelige levninger skal bare disponeres slik loven tillater. Det vil si på gravplass, enten i kiste eller i urne, eventuelt askespredning. Og i krematorier og gravplasser skal det bare være levninger etter mennesker. Katten din skal et annet sted. Så endrer oppslutningen om ulike tro og livssyn seg litt over tid, men gravplassen består. Og døden er jo personlig, men det er ingen privatsak. Og med det mener jeg at vi som samfunn har regulert hva som skal skje med kroppen vår når vi dør. Og reglene reflekterer, men også skaper tradisjoner og ved det forestillinger om hva som er rett og verdig. Jeg skal også snakke om tre teknologier som har vært fremme, og om den forsøksordningen Stortinget har vedtatt, og som vi da er satt til å forvalte i Barne- og familiedepartementet. Bare kort innom gravplassloven. Altså, vi har kistegravlegging, hele like ned i jorda i en kiste som lar seg bryte ned. Kremasjon, kista, brenner opp, med like oppi, og så har du askeurne, og så har du muligheten for ei grav eller spredning. Aske etter kremasjon skal behandles på helt bestemte måter, for det er ufarlig avfall. Det er vel ikke DNA igjen, men vi sier at det er ikke greit å tømme den urna i do. Den skal spres på steder som statsforvalteren har sagt ja til. Og disse reglene kan føles begrenset, men det er også samfunnets signal til alle levende. Din verdighet som menneske konkretiseres ved at resten av deg skal behandles med respekt når du er død. Uansett hvor nedfor du er. Og noen av oss er nedfor noen ganger. Stortinget har også sagt at terskelen for privat gravsted er skyhøy i Norge. Du kan ikke ta komposter og lage noe på din egen tomt, hyttetomt for eksempel. Så hvis du har privat gravsted, så må du bygge Maihaugen eller Henny Onstad eller noe sånt da. Da sier Stortinget at det er greit. Må også kort innom miljø. Sånn, det er mye bra på nettet dere. Men altså, norsk gravplasspraksis er ikke så gæren. Doktor Google og amerikanske treff stiller heller ikke her en veldig presis diagnose. Det som i USA er natural burial, det er hos oss helt vanlig praksis, for vi har holdt på sånn i 100 år. Vi balsamerer ikke, altså vi bytter ikke ut blodet med kjemi, vi har ikke betong kommer å legge kisten i, vi har kisteurner som brytes ned, vi gjenbruker graver, det varierer litt på landsdel, og vi renser røyken i krematoriene, som har flest kister, og energibruken er heldigvis på vei ned per kremasjon. Så har vi noen utfordringer i norsk gravplassbransje definitivt, det er økende dødstall, særlig når folk da på min alder begynner å dø, så skal vi opp ca. 50% fra i dag. Vi har for få krematorier, og vi har stor avstand. Og så har vi klima, natur og miljø. Men det står ikke så gærent til, er min påstand. Og så skal norsk gravplassektor bidra i det grønne skiftet selvfølgelig, og da spare energi, redusere forurensningen og bevare matjorda. Og alle de tre er alvorlige utfordringer. Nå kommer den første av de nye teknologiene som har vært fremme. Og jeg bare sier, jeg reflekterer sammen med dere om disse teknologiene. Dette er ikke noe som vi saksbehandler hos oss nå, eller har saksbehandlet. Frysetørking. Tanken her er at du trekker vannet ut og får noe veldig mye mindre igjen. Fryse ned like til minus 100 et eller annet grader, og så skal, ifølge teknologien, den skal kunne ristes, og så får du ut vannet et sted, det rene vannet, og så får du bittesmå biter et annet sted. Og de bittesmå bitene av kjøttet
uten vann kan gravlegges med lite jordoverdekning. Og det vakre med 50 cm jordoverdekning at da får røttene tilgang til det. Kommer vi der vi i dag på cirka 80 i Norge på kistegraven, så kommer ikke røttene ordentlig ned. Kanskje ikke billene heller. Så dette veldig nylig. Problemet med å ha 50% jordoverdekning da det også hyggelig for reven. Det ikke bare plantene som ikke reven liker også. Men ingen frysetørringsanlegg bygget. Teknikken virker antakelig ikke. Og i Sverige har det ligget kister på kjøl i opp til 10 år i tillit til denne teknologien. Dette skal vi ikke oppleve. At vi skal ikke stille noen levende mennesker, noen døende mennesker eller noen etterlatte i utsikt i en nedbrytingsform som ikke prøvd ut. Og derfor skal vi ha forsøk som jeg skal snakke ut om. Og etter mitt skjønn så disse svenske erfaringene her velvilje snille svensker, ikke sant? Ja! Ja. Vi gjør det vi. Vi bare venter på at anlegget kommer opp. Nei. Sant? De svenske erfaringene sier terskelen for forsøk må være høy. Den andre teknologien, jeg kunne ikke si det hyggeligere, å koke i lut. Det har også et langt navn, men det ganske spennende, altså. For det handler jo om da, å løse opp like i en basisk væske, det vil si høy pH, under trykk og med høy temperatur. Det bobler ikke, for det trykkammer, så det bobler jo ikke, og det tar noen timer. Og så får du alle bløtdelene av kroppen over i væska, og du sitter igjen med bleika bein. Dette tatt i bruk i utlandet, og for å bruke det så må du da få sluppet ut væska et sted. Ja? Og du må snakke med kommunen først, før du gjør det. Og så har du da bein som du kan, som må tørke først, og så males det opp, og så har du kanskje 7 kilo i en urne, som sikkert dobbelt så mye som en vanlig urne. Og fordelen jo at amalgamet i tennene våre, på 150 grader cirka, det blir ikke flyktig, det holder seg fast. Så du kan bare plukke det ut. I en kremasjonsovn så blir kvikksølvet flyktig, det blir til damp, og jo forferdelig giftig. Derfor har vi veldig dyre renseanlegg på norske krematorier. Og kanskje kan en titanhofte gjenbrukes, ikke bare gjenvinnes. Og dette er en spennende teknikk. Muligens også da, energibruken lavere, og at anleggene seg selv billigere å bygge. Ja. Og vi har jo ingen krematorier i Norge nord for Tromsø. Vi har ikke så mye folk der heller, men vi har dårlig kapasitet. Den tredje og siste teknologien jo da kompostering under optimale forhold. Og da har man altså et lik som legges i en beholder med optimal temperatur og fuktighet, sammen med flis og halm og litt sånt. Og så skal dette signet ta en drøy måned og få ingenting igjen. Og jeg har hørt noen si at sluttresultatet ca. 3,5 kilo prima jord. Og da tenker jeg at det for godt til å være sant, så det ofte ikke sant. Så dette må vi finne ut av. Mest sannsynlig min gjetning at du sitter igjen med grove knokler og bein. De brukbart renset, så jo det veldig håndterbart. Det mer dere, så det litt guffent. Men dette visst nok tatt i bruk i utlandet. Jeg litt spent på hvor slutter levningene i denne beholderen, og hvor starter restjorda. Kan hende at vi sier at vi har 200-300 liter som levningene. Og så har vi funnet, hva gjør vi med det? Dette må vi undersøke nærmere. Kan den spres utover, eller skal man grave et stort høl, ha jorda oppi, og så ha et tre? Oslo kommune skal plante 100 000 trær, sier de, så det jo en mulighet. Men primært i Norge så skal jo da alle levninger på gravplass. Yes. Så kom mitt siste lysark. Og på det lysarket så har jeg brutt alle regler for mengden tekst på et lysark, men jeg har til gjengjeld satt opp litt farger. Og teksten ganske bra. For det første en lovbestemmelse. Departementet, dette gjeldende rett, kan etter søknad fra en gravplassmyndighet gi forskrift som tillater tidsbegrenste avvik fra regler gitt i eller mellom av loven her, altså gravplassloven,
og forsøkene kan ikke stride mot paragraf 1, første ledd, eller mot hensyn til gravplassenes orden og verdighet. Jeg synes Stortinget var kule når de sa at dette kunne vi få lov til i departementet. Og forsøk en forsiktig måte å prøve ut nye ting på. Bare offentlige organer kan søke om forsøk. Det virker kanskje litt strengt, men nedbryting av menneskelige levninger i Norge en offentlig oppgave og ikke en markedsbasert tjeneste. Så vår tilnærming var at når de som har best greie på nedbryting de som kan søke, og de samme de som vil bære fremtidige investeringer og drifte anleggene, så får vi bedre forsøkssøknader. Og kanskje søknader vi kan lære mer av. Så har vi rammet dette inn, Stortinget gjort det, med to henvisninger til noen lover, og det ganske fornuftig når Stortinget skal gi regjeringen fullmakter, så rammer de det litt inn. Og her, paragraf 1, sånn som vi tenker her, og orden og verdighet, handler om at nedverdigende behandling av menneskelige levninger, det kan vi aldri godkjenne forsøk med. Det tror jeg en kort og grei oppsummering. Hvor lang tid skal vi bruke på å behandle søknader? Jeg har hørt at det kommer noen snart, så det litt spennende. Jeg har tenkt at det der har jeg aldri gjort før. Så da kan man enten ta pipi-prinsippet, eller så kan man tenke at det her tar nok et år, og jeg på det siste. Ja. Dette her tror jeg tar litt tid. Dette har jeg aldri gjort før. Jeg kjenner at vi må snakke med folk som kan miljø, folk som kan etikk, folk som kan helse, miljø og sikkerhet. Før vi gir behandlingene disse her. Så har vi i den nederste delen her, dette da sitat, proppen var på nynorsk, som dere skjønner, hvor vi sier at sentrale spørsmål som en søknad må si noe om, og som departementet vil vurdere nærere i sin saksansamling, 1. Miljøkonsekvenser, som energibruk og forurening, 2. Trygghet for deg tilsette, 3. Stabil drift, og etiske og verdige tilhøve, som at levningene blir brutt ned og haldende fra skilde. Det må vi snakke om. Miljøkonsekvenser. Vi må selvfølgelig da se på hva rommer søknadene av tekniske data og erfaringer fra andre anlegg. Hva slippes ut? Hvor mye energi krever det å lage innsatsfaktorene og drifte anlegget? Og dersom utslippen eller energibruken større i det du søker som forsøk til, så det kanskje ikke liv laget. Tryggleken til deg tilsette. Vi jo i Norge, vi passer godt på folka våre her. Og en gravplass, et krematorium, jobben til noen. Så dette HMS. Fare for skade, fare for ved håndtering av kemikalier, og risikoen knyttet til lukt og synsinntrykk for de ansatte. Og vi har jobbet mye de siste årene på å få virkelig implementert at kistegravet skal lukkes igjen hvis det tegn på ikke nedbrutte levninger. Ansatte på kirkegårdene, unnskyld, gravplassene, fylkesmann, skal vi bare si alle de feil ordene en gang til. Det gravplasser det heter. Altså, på gravplassene skal ikke eksponeres for mer enn grove knokler. Åpner en grav og ser at det mer, så skal den lukkes igjen der og da. Det har Stortinget sagt, men det vanskelig å få det gjennom i praksis, fordi etter at det blir så skuffet. Gravferden ofte dagen etter. Og det å da få åpne en annen grav for hånda seg frem til hvor den skal være, det har vært dessverre noe som et ansvar som har blitt lagt ned på enkeltgravere. Det tror jeg er snart slutt på. Nå skjønner ledelsen at de må støtte de ansatte og si nei. Den graven skal lukkes, selv om de etterlater blir veldig lei seg fordi familiegraven ikke kan brukes. Og derfor undersøker HMS-en i den nye teknologien kjempeviktig. Den skal være minst like god som dagens løsninger. Stabil drift. Det handler om de ansatte, selvfølgelig, og våre forventninger. Tar vi bruk i ny teknologi, så må de ansatte vite at de får stort sett samme sluttresultat hver gang. Og at de ansatte ikke må finne nødløsninger hvis komposteringen stopper opp. Alle som har hatt en kjøkkenhage vet at det skjer innimellom. Hva gjør du da? Åpner opp, eller hva gjør du? Og det handler også om forventninger til stabil drift. Det handler om forventninger til de etterlatte, at vi vet sånn cirka hva som skjer med oss. Ja. At vi blir ikke liggende halvveis et eller annet sted. Ja.
Og så har vi det siste etiske tilhøvet. På gravplassene så må man jo tåle spørsmål. Det mener jeg man gjør rundt forbi. Man tåler spørsmål om hva som etisk, man viser hva man gjør, man forklarer hva man gjør. Og at det verdig overfor de avdøde. Så det to grunnleggende krav altså. Levningene skal bli bråtende ned. Helt ned. Det skal ikke være noen halvveis nedbryting hvor du har deler av kroppen som er eksponert og synlig for vær og vind, for eksempel. Og så skal vi holde levninger fra skiltet. Altså, det som er etter ett menneske skal ikke blande sammen med et annet menneske. Jeg vil også tenke langt vei at levningen av et menneske skal ikke blandes sammen med tilfeldige andre produkter. Dette må vi konkretisere når vi ser søknadene. Jeg er veldig spent på hvilke som kommer. Så oppsummert, to punkter. For det første, vi skal ta miljøhensyn og økonomiske hensyn. Men først og fremst så skal gravplassloven legge til rette for håndtering av levninger etter mennesker på måter som ivaretar verdigheten til de døde, fordi vi dermed konkretiserer verdiene til de levende. Og så, fordi forsøk vil ta litt tid, så er min oppfordring, og nå går jeg litt ut av departementsrollen og tar på meg Martin-rollen her, og sier, vær nå mest opptatt av å leve dagene mens du har dem. Ikke knytt sjelefreden din, heter det i Humanitets Forbund? Altså, ikke knytt sinnsroen din, kanskje det var bedre? Ja. Ikke knytt sinnsroen din, sant? Til måten kroppen din en dag skal brytes ned på. Snakk gjerne med dine nærmeste om døden, men gi dine etterlatte frihet til å ta de valgene de må leve videre med når du er død. Takk for meg, Stefan. Martin, jeg har en sånn plantekasse som er 9 kubikk stor. Oh, right. Så ditt sånn 200-300 liter burde jo gå fint. Men er det noen hovedforskjeller på disse nye teknologiene som du har snakket om, og disse tradisjonelle måtene å gjøre gravleggingen på, slik du ser det? Vi har ikke fått noen søknader, men jeg har tenkt litt. Jeg har gjort noen observasjoner. Det første er jo at vi har jo grådig stor tillit til menneskelig teknologi. Vi skal kunne styre dette selv. Vi overlater ikke mer til naturen. Nei, vi gjør mer på en menneskelig måte og styrer de andre vi kontrollerer selv. Det andre handler litt om størrelsen på det kretsløpet vi går inn i. For at på gravplassen da, så går jo kroppen den går ned i jorda, ned i vannet og ut i kjempekretsløp. Og krematoriet også, opp i røyk. Og molekylene våre blir del av tusenvis av planter. Mens i komposteringsprosess så samler vi det litt. Like oppi der, det. Der er alt. Det blir veldig lite kretsløp, og vi kan kanskje bli til et tre. Og det lille kretsløpet er veldig håndterlig, og kanskje litt koselig. Ikke sant? Altså, jeg levde, og jeg ble et tre. Men døden er jo ikke koselig. Det er jo evigheten ubesvart andre opp. Det er død og savn, og til slutt total glemsel. Busk eller ikke busk. Ja, det var min observasjon. Kjempeflott. Vær så god. Tusen takk. Da har vi kommet til neste pause. Den er litt kortere enn ellers. Dere har nå 24 minutter. Sånn at dere må være tilbake og på plass 15:20. Tusen takk. God pause.